der er vi. Se på gjengen. Se på trio jetlag. Det er det de kaller oss, for vi reiser så mye rundt I verden. Hei! Jeg også jetlagget. Jeg kommer flygene fra Trondheim, så jeg veldig søvnforstyrret. Ja, men... Altså trykkforstyrret. Ja, men det mange kilometer. Ja. Selv om det samme tidszone. Ja, ja, ja. Jeg har så mye snør I kroppen nå, og når du da frakter snør veldig fort opp I lufta, og veldig kjapt ned, så det virker som at snøret skal prøve å dytte seg ut av kroppen. Ja. For de som ikke kjenner deg, Halvard, eller Fark da, hvem du? Fortell om deg selv. Jo, I denne sammenhengen så jo jeg deres designerte jinglemaker. Ja. Ja da, jeg også, som du nevnte I sted, et zoomeklipper. Du som skal styre streamen hele natta, så det bare finne... Jeg blir kastet rett I der nå, så det Ja, du skal bare finne din spak. Ja, jeg tror jeg blir høyere nå. Men, ja, det hører sånn ut. Jeg veldig dynamisk, så det greit å ha et sånt piketak. Et tak på pikene. Ja. Så Fark hopper seg over på PC-en, og så setter jeg meg på kontrollrommet. På tre, en, to. Vi har vært live I nesten 6 timer, tenk på det. Og der min kone. Makuna Matata. Thomasen, resubscriber og skriver, Fark! Hey! Har Fark laget sin versjon av Tiertoget? Han har hotellrom rett over her og med seg noen instrumenter, så... Han blir summoned opp av bakgrunnen der. Oi. Der vi over, donerte 22 kroner. La oss tegne. Tegnetoget sier tusj. Nå, Andreas, hvordan funker egentlig tomtsystemet? Du skriver /tomt, så får du din egen tomt å bygge på. Og da det bare å kjøre på. Du fører inn kreditkortinformasjon med registrering av tomt, sant? Så du får sånn track, sånn månedlig. Nei. Det helt gratis! Det så gratis at det hjelper. Jeg blir helt vill I nikkelsen av å tenke på gratis der. Da spørsmålet, hva skal bygges, Oysor? Nei, du kan få inspirasjon fra andre her. Og nok en gang til... Siri skrur seg på her, fordi stemmen min så Siri-basert. Her et forslag til hva du kan bygge, Andreas. En replika av Fark-trollet. Det var Siri som sa, ikke Fark. Bygg Munkelia T-banestasjon. Den gir deg gode minner fra barndommen. Da vi på 356.000, og vi får den nye Fark plus NL lager snakk om det låten, og det skjer altså på hotellrommet rett her borte, hvor Fark har satt opp utstyret sitt. Vi skal bort der og spille inn vokal, og det skal skrives tekst og alt mulig. Så den låten kommer rett ut av ovnen I løpet av ikke så kjempelang tid. Fark allerede I gang. Han på vei ned I studio 2 med piano, med mikrofoner for å begynne å lage låta, og han har noen ideer klare. Jeg tror den låta her den kan bli helt epik. Så Seb, du må steppe opp skriveferdighet og gå inn på studio 2 når den tiden kommer for å lage låta sammen med Fark. Rett inn I toeren med Fark, det skal vi få til. Se på Fark da, som sitter inne på scenen der. Selveste Fark. Der, altså, dette, nå er du på Fark. Dette skulle vi egentlig ikke avsløre da, men Fark egentlig ikke en fyr som bor I Trondheim. Vi har han inne på et glassbur her på House of Nerd, så han har aldri lov til å dra. ikke snakk til chatten, Fark. Ikke snakk til chatten, mute Fark! Ok, vi muter Fark og går tilbake igjen til giveawayen her, så kan dere kikke på at han sitter der og jobber desperat med låta. Han jo en helt, han hadde jo nattskift I går, og nå sitter han der klokka 11 igjen, det helt utrolig. Kan jeg bare lese chatten her? Ja. Han snakker rett I rumpemikken til oss. nei! Vent da, hva sier du? Er det samme mikken som har vært I Hasses anus? Hvis det en rar setning å si. Denne streamen har alt! Er det? Ja, det rumpemikken, altså. Skal jeg lukte og kjenne om Hasses? Ikke gjør det! Hasses har vært der. Du, det var bare litt morsomt, for at jeg sitter jo nå og knoter med den oppgaven jeg har fått. Ja, altså snakk om det låta, som dere har donert til, insentivet. Ja. Jeg hadde tenkt å slappe av I dag, så tusen takk. Her får dere høre en liten bit. Nå skal vi få høre en liten bit. En liten bit, skal vi se. Ok, nå for den som veldig observant, Karoline Mys. Du hører sikkert lille referansene jeg har til nederlandslaget. Dette spennende. Noteform. Og nå kommer det geniale, det som skjedde for sikkert en halv minutt siden. Kan du ikke gjøre det der 2 minutter? Ja! hadde Texas Rexas trodd om at han skulle bli for evigt? I got the remedy, I got the poison, the rhythmical remedy, I got the Christy. Nei. Mark, gå og legg deg. Gå inn I glassburet ditt. Kan de som jobber bak her passe på at de setter på den planken foran dere til parken? Han kom inn I studio igjen. Han kom inn i studio. Fark bak her, skal rigge opp noe gøy spill for oss. Altså, vi skal kose oss vi I kveld nå. Vi får spille noe gøy spill, og Fark, det sånn at vi til og med får en liten teaser på låten som vi snakker på der inne. En preview faktisk klar.
For ett minutt siden så kjørte jeg noe som spillbart, hvis du har lyst. Det opp til deg. Har vi lyst til å høre en preview av NL og Fark snakker om det låten? Der, ja. Ok! Listening party. Ja, liksom listening party. Ja. Det litt deilig. Jeg tok... Happy Halloween! Happy Halloween, Flodseth! Ha det bra. Han skal hjem og se sjakk. Ok. Woo! Ok. Go! Guys, da kjører vi. Som foregår i huet ditt Som gir deg mange mareritt Det ikke flaut Så bare snakk om det Du kan jo alltid komme hit Og snakke fint om meg Da kommer jeg Med laget litt i ryggen går det vekt av mine skuldre Jeg sliten, trekker ut om skiten, brystet begynner å bullre Du spør meg om jeg har det bra, jeg sier takk for det Men sett deg ned og hør på når jeg snakker om det Denne båten trenger øsing, du må øse med meg Jeg vil flyte igjen så finner tid å sløse på meg Og så løser det seg, for nå øver jeg meg På å være verdens beste på å snakke om det Ting som foregår i huet ditt Som gir deg mange mareritt Det ikke flaut Så bare snakk om det Du kan jo alltid komme hit Og snakke fint om meg Da kommer jeg Det viktig mann Så bare snakk om det Du ikke alene Vi mange som deg Så det viktig Kom og med Og det tøft Så bare snakk om det Kom igjen Hva det beste man kan gjøre Folkens her Vi må snakke om det Ja, vi må snakke om det Spillen av nå, det er jo sinnssykt ja. Hva i
helsike, hva som skjedde nå? What the fuck? Hva var det som skjedde nå? Åh, håper chatten likte. Åh, chatten likte, ja. Det klikker jo for folk. Åh, yeah, masse fire emojis. Det klikker jo forstendig for folk. Helsike. Åh, oh, det var morsomt. Han er jo, det er jo fire ferdig snakket. Du, jeg svarer å rigge litt til neste post, da, hvis jeg vil. Gjør det. Helt rått. Salt i siden sier, dreit i vaker, vi er fark. Ellen Farker. Og det renner inn med donos her. 200 kroner. Banger, står det. Kristian med 200, Ingerok med 100 kroner, bare snakk om det, Teddy Dove, 1337 kroner, årets beste låt. Det er rett og slett det koker her med kjærlighet. Awesome Bill, 100 kroner, fuck! Hjerte. Geir Håkon med 10 kroner, let's go! Fy flate, jeg vet ikke hvor vi skal gå videre fra det der en gang. Du er ikke alene. Denne sangen fortjener en lit. Fy faen, sier hun. 1337 kroner til! Og der er vi altså på 561.000. Det blir i hvert fall Josephine's Drag Show. Det er ikke tvil om, si. Takk, tusen takk. Så det gleder vi oss veldig, veldig mye. Neste blime-trend, dette. Jeg er ikke kødd her. Vi må lage... Hvert år må vi ha en sånn... Vi må ha en dans. Ja, vi må ha en dans, og vi må ha en låt, og hele pakken. Dette var fantastisk. Mr. Fark. Og denne falske ydmykheten du kommer inn med, den kan bare legge fra deg med en gang. Jeg vet ikke om du kan bruke det her en gang. Det er så sykt. Kommer inn med årets banger. Kommer inn med spillemannsprisen i hånden her. Sinnssykt. Nei, det er som sagt, fy flate. Denne kvelden her blir gøy. Fark din legende, sies det her i chatten. Urnått perpleks, 100 kroner. Fy farken, dette var solid arbeid. Og som Kajsa, what the fark? 500 spenn! Hallo, folkens! Ting har skjedd siden i går kveld. Fark sin sang igjen. Åh, ja. Har vi spilt Fark sin sang siden vi previewet den? Jeg vet ikke, jeg har sovet og jeg vet. Du har ikke hørt den, du, nei? Ok, for da vi nådde sånn, på rundt 300.000-merket, så var altså da insentivet. Fark featuring Nederlandslaget lager snakk om det låt. Så Fark tok jo da bare med seg utstyret sitt inn på naborommet her, og begynte å snekre. Og det som plutselig kom ut da etter et par timer, det er altså helt fantastisk. Dette her er jo bare en preview. Dette er ikke det endelige produktet, men det er altså såpass forbannet bra. Ok, er vi klar, folkens? Ja! Det er så nice det. På 12 timer! Farkemann. Hva synes du, Seb? Det er første gang du hører den, eller? Det er første gang jeg hører den. Man glemmer hvor flink du er til å ta ting som ikke er musikk og lage det til musikk. We got the Rexus! We got the Texas! Altså, det var sent, ja, du. Nei, det er utrolig fint, og det er så fint budskap også, fordi oppi all harmoniseringen og oppi alle liksom referansene fra chatten og alt det liksom tullet som vi sammen har opplevd, sånn at når vi hører på dette i fremtiden, så kan vi huske minnet fra streamen. Så er det også et budskap som er bra! Og det synes jeg er helt fantastisk å få til. At vi greier å bruke humor, vi greier å bruke musikalitet og referanser til å si noe som er viktig også. Det synes jeg er helt utrolig. Så utrolig bra jobba, altså, Fark! Fuck, altså, det er... Jeg vil nesten til å si, it's your greatest work. Ja! Ja, men det er faen fornøyd. Meg! Jeg er veldig fornøyd. Kan du gnisse på gnussen? Det er klart man skal gnisse på gnussen. Ok, vi er på mye! Det er den gjengen her, folkens! Og hvordan ser en million gnis ut av folket? Nei, det er sånn det.